syng med alle sammen. Jeg og du og vi to, seilte i en tresko, ut på eventyr. Mange rare folk og dyr kan man treffe da. Hallo! Kom tilbake. Morgen. Vi er midt i en skogbrann. Og vi skal vekk herfra. Jeg ble litt stresset forrige episode, fordi Lars bare, du må komme ut herfra, hva er det du driver med? Og jeg bare, ja, men det er greit, da løper vi som faen ut herfra. Ser dette ut som et sted man har lyst til å være lenge, liksom? Eller, det er mange steder i dette spillet jeg ikke har hatt lyst til å være lenge. Spaceball, for faen. Så, jeg ser problemet her. Creepy ting, du dør nesten. Nå er jo, dette er ikke creepy, men det er jo... Vi vil jo ikke dø i en skogbrann. Det er veldig sant. På listen har vi en måte å dø på, ved siden av det jeg hadde spist av en bjørn som ikke er på listen. Så er også det å brenne her i en brann overhovedet ikke på listen av en måte jeg gjerne vil dø på. Nei, nei. Men nordover skal vi da? Vi skal det. Vi skal opp til tårnet til det leilet. Og det er jo... Den veien! Du skal hit! Se! Er du fornøyd med oss, Stian? Ja, jævlig for det. Nå har du fått deg kartet du har trengt hele tiden. Ja. Var dette for mye å be om? Nei. Jesus! Men det er jo en omvei her da. Altså her er det tre forskjellige veier du kan gå. Du kan gå oppover til øst, til Jones Lake. Nordvest, mener du vel? Ja, selvfølgelig var det jeg sa. Synes du jeg sa øst? Ja, jeg synes du sa det. Nå sjekker hørselen din, jeg sa tydelig nordover. Men du kan også gå østover til Cache 304 og gå opp der og hoppe over kanten der. Du kan gå helt tilbake til Tuko. Hva tar kortest tid, tror du? Jeg tror alt tar like lang tid. Det er egentlig den med Cache 306 tror jeg kan være den raskeste, egentlig. Men det ser mest krongelig ut også. Det er den, siden at det er du som spiller, så tror jeg det kan være bra til Jones Lake. Jeg gjør det. Og så gjennom Thunder Canyon. Do it! Do it! Ja da. Do it! Jeg lurer på om det ble jævla høyt. Da gjør vi noe med det. Ikke. Hvis vi ikke vet det, så liker de ikke mikrofonen lyder som er sånn. Nei, men... Da slutter du med det! Faen da! Sorry. Må gå an og oppføre seg ordentlig her. Greit, jeg skal prøve å være voksen i 5 minutter til. 10 minutter til. Sør-vest, vest, nord-vest, og... Frem til episoden er over. Stress. I tillegg skal jeg finne veien. Dette er jo to ting jeg ikke... Det er plutselig to ting jeg ikke er så glad i. Du er slem når du holder på å dø, Stian. Ja. Men det er jo bra, for da har du større sjanse til å overleve. Ok. Kommer noen til å drepe deg, så blir du sint på han og blir slem. Ok, ja, men da sier vi det. Jeg kan faste din måte å overleve på. Sjekk ut kart. Sjekk ut kart, gutt. Ok, skal vi se her. Du roter oppi der, du vet. Vi må sørover. Følg stien. Og hvor er stien, da? Den er sørover. Et sted i tåka. Dette er grunnen til at man ikke burde gå tur i en skogbrann. Ja, Det er klart. Nå skal vi ta turen til Jones Lake. Den ruten som har gått sånn 4-5 ganger før allerede. Ja, ja. Den stier rett sør for. Ja da, jeg hører deg. Jeg hører deg, ser du. Du har rett sør, Stian! Fortsett denne kursen! Sør, vest. Jeg ser faen ingen sti, jeg. Quickly, quickly, to where death is not. Titt til høyre. Bortover der. Ok, se på horisontlinja på toppen av fjellstyrken der. Nå er vi jo tilbake inn på den koselige plassen. Koselig, ja. Med bål, da. Og BH-ene. Og det panties. I know I should be relieved. Relieved that there's no evidence of us starting that fire. Relieved that we're not crazy. There wasn't some conspiracy. Skal jeg nå liksom svare deg mens jeg går? He was a sweet kid. Fuck deg! A shitty father who hid out here like a coward after dumping him in a hole. Så stinger jeg. He wasn't a good dad. Han var ikke en god far, ja. But what? Det er en S her, skjønner du. Sorry. Nei. God, it would have been so easy to tell the
the truth and have him sent home. Nå er vi rett til vannet. I can't stop thinking about it. Faen, hold kjeft da. Yeah, but you didn't. You didn't tell the truth when they asked you. You didn't send him home. But, fuck deg. Vi er tilbake igjen. Morøst. Satan, svarte... Ok, tatt til høyre her. Det er jo ingenting her. Jo, så går du rett frem og så forventer det. Ikke så tidlig. Fortsett ikke. Og så til vente. Yeah, hold on. Hey. No, there's one more. Jeg svarer nå. Yes, here, yeah. Yeah, he's coming. Den snakker med helikopterpiloten. Ok, one second. Ja, vent på meg da. Hey, they're here, but they're making rounds. They'll come back. Sorry, ass, men takk, må jeg sitte. I'm gonna go with them. Jeg skal til høyre et sted, ja. Bare følg elva nå. Vent. Wait, just wait, ok? I'm not that far. Elva. Det er den. Harry, they're here. They're waiting right now. Please. I don't want to meet you and just sit here in a dead boy's shadow. Okay, I don't want to do that. I know that sounds harsh. Okay, I'll wait. Takk skal du ha. I'm not far. Okay. Kan jeg gå her, eller må jeg ta... Husker ikke. Og det er dette her som er interessant, vet du. Husker ikke. Det ser nesten sånn ut. Det finner vi ut da. Bak til hula der. Hadde jo vært det beste, tror jeg. Ja, vi må jo kunne gå på å være den eneste veien mot når du er her. Da følger vi... Og blir jeg stoppet et sted, så blir jeg sint. Og frustrert, og alt som finnes av... negative følelser. Er det ikke gøy at det er litt spennende avslutning? Jo, men nå må hun vente på meg, og jeg ba hun vente i hvert fall. Ja, altså det var enten at hun skal vente på deg, eller at hun tar helikopter nå, så kommer helikopteret tilbake og henter deg. Det hadde jo vært knall, hadde ikke det? Nå har du jo vet om det venter, da sitter hun der venter. Ja, men det får bare bli sånn. Jeg synes det er gøy at hun har, altså jeg skjønner godt at hun har en sånn emosjonell krise på gangen da. I og med at Brian døde, og hun føler seg ansvarlig for ikke å ha sagt og pratet om det var en guttunge her, og så videre. Men vi er i ferd med å brenne i her, derfor kan du spare den emosjonelle krisen min til jeg ikke er omringet av flammer. Ikke sant? Det hadde vært kjempefint. Jeg bryr meg veldig mye om deg, men jeg bryr deg mer om meg. Ikke sant? Så kan vi ta dette her etterpå. Jeg har nettopp blitt beskyldt for å ha bortført noen tenåringer og trakassert dem. Jeg har blitt forfulgt av en mann som er gal. Og denne knappen skal jeg trykke på. Fordi jeg vil vite hvor jeg er. Oi! Det er akkurat der du bør være. Jeg vil gjerne ha den fortsatt. Stian? Hei! Du går feil vei. Du skal nordover! Her er... Roger. Sted. Skal vi ta han med, eller? Jeg tror ikke han er her lenger. Nei, men da... Kanskje han har livspånet, jeg vet ikke. Da driter vi, Roger. Ha det bra, Roger. Fuck, Roger. Eneste gevir jeg har kjent. Hva er det beste gevir jeg har kjent? Nordvest. Nå blir jeg bekymret igjen. Neida, jeg er ikke det. Jeg tror ikke du kan gå feil nå, så lenge du holder deg nordover. Altså, er det noen som klarer det? Så er det du, men altså... Selvfølgelig er det det. Quickly, quickly, to where death is not. Yes! Er det en... Usikker igjen. Neida. Det går bra. Hvis spillet hadde vært skikkelig dusje, så kunne kartet brent opp eller sånt. Da er det, ah shit! Hvis ikke du har memorisert hvordan verden ser ut når du kommer så langt i spillet, så er det ditt problem. Det hadde vært så jævla dusje. Da tar jeg heller og brenner hjertet, altså. Fuck it! Skal bare sitte her og brenne. Skal bare sitte her og brenne? Det er greit, det.
Det er faen, Agner. Ikke hent meg, du. Bare fly vekk, du. Det er helt greit, det. Du har jo ikke så fryktelig mye enn tilbake til Johan. Du har dårlig samvittighet og en kone som ikke husker deg lenger. Ja. Det er sant. Her splitter veien seg. Fint. Jeg bare gå og fortsette opp til den høyeste. Nei, ikke den veien. Nei. Nei, vel! Nei! Nå går det faktisk riktig vei, da. Jeg skal jo ikke ut, jeg skal faktisk riktig vei. Bare vent og se. Eri! Min mamma Robin fra Batman & Robin. Eri! Du klarer ingenting når du gikk meg ut! This is why Superman works alone. Det er så mye dårlige vitser i den filmen. Ja, det er fantastisk. Vi må få med et par sånne filmer til, deriblant Batman og Robin, The Room, og så en tokere til. Jeg bare sitter her og ikke suger en filmkveld. Satan, altså. Se hva jeg har gjort nå. Nå er jeg plutselig her. Du er jo mye lenger nord enn du var. Dette går jo så følg stien. Gå for skyndes, følg stien da, ok. Nå går jeg sør. Ja, men altså for å komme nordover så må vi da få litt sør, eller? Jo, men det stoppet der oppe. Det gjorde det. Men ned igjen, eller? Kanskje det. Ja. Det er ikke sånn skyndes. Ser du den? Der oppe skal du. Der oppe? Ja. Det var der oppe den ledningen da kuttet tidligere. Jeg føler for å løpe. Det er det sikkert det som gjør at jeg blir helt... Ta det venstre nå, tror jeg. Venstre. Venstre. Venstre, rød. Mer venstre. Hvor du ser den ledningen som henger der, går opp bakken som du skal opp. Ja. Du kommer opp rett frem der. Du må bakover igjen, og så må du rundt oss opp toppen. Kom igjen. Dette går bra. Dette går bra, Stine. Ja. Hvis vi alle kommenterer oss, gjør vårt beste, så vil liksom... Når du sier følg stien, så liker jeg at stien er synlig, da. Åja, men den er på synlig på kartet. Ikke, Inn til venstre her nå, tror jeg. Ja. Opp der? Prøv. Prøv, ok. Først igjen sørover her plutselig nå. Jeg må hater kartet igjen, da. Nei, stien. Nei, nei, går du. Nå er vi ferdig. Opp mot dit skal vi. Og plutselig lenger unna nå. Ja, så fantastisk. Hvor går den veien? Ja, så ta til venstre nå. Her? Ja, så på her? Bortover der, altså ikke sånn direkte til venstre, men altså kommer ned på bakkeplanen også til... Altså når jeg stakk, så gikk jeg ikke en rute her, jeg gikk en mye lettere rute. Hvor gikk du hen da? Til den karsen som jeg sa du følte ikke noe til. Ja. Nå er du oppe der ved Fansveien. Ja. Er det kanskje en vei? Nei, fordi du ser på hvordan det røde går her. Ja. Dit skal du. Dit, akkurat dit bilen peker. Du skal være sør på Karsten, altså inn mellom en åpning i fjellsiden som var til høyre for deg. Høyre for meg. Sørt. Nå må du lenger på sør for Karsten. Der er Karsten. Nå er det sør for den, og så må du begynne å gå mot høyre. Eller hvis du støt høyre når det sør, har det blitt stående. Ja. Dette er en veldig spennende finaleepisode. Sånn, ja. Så musikken da, den er jo ganske... Det er en sånn type at jeg er etterlatt alene for å dø, og følelsene mine er... Hva synes jeg om dette type følelser? Ja. Hint! Liker det ikke! Nei. Her vet du, her er du stien. Skal jeg hit eller hit? Du skal... Det første hit. Dit? Ja. Ok. Vestover. Ja, men... Hva skal han gjøre etterpå? Det får vi sikkert ikke vite, men... Skal han i fengsel? Skal han sende en annen i fengsel? Jeg vet ikke. Du har tatt en del andre valg enn jeg har tatt. Jaha. Kanskje ting slutter annerledes. Kanskje ting ikke slutter annerledes. Kanskje alle valgene... Og jeg er i busken. Du er i busken. Men ting slutter annerledes, ok? Nå skal du bare opp i høyden. Følg ledningen, da.
andre valg, ja. Det er det som er litt kult her. Og vi har fått veldig mye annen dialog enn veldig andre. Altså, jeg ba ikke Delia vente på meg, det lærer jeg mener. Ok. Jeg sa å komme til helvete vekk herfra. Hvorfor det? Så... Fordi skogen brenner ned, og hun er den eneste personen igjen i verden jeg bryr meg om. Så ned der. Jo, men hva med deg selv? Altså, enten så... Altså, om vidt jeg kommer ned til dere ikke, det... Du sender jo rekoppet tilbake til meg, så. Så det... Bare hun er trygg, så er det en mindre ting for meg å bekymre om når jeg prøver å overleve. Ja, ja. Skal jeg overleve, så kan jeg ikke la meg distrahere om hvis hun har det bra. Sør-vest, nå er det feil igjen, vet du. Nei. Du ser på at nord er ikke alltid nord. Du kan ikke fly. Nei. Men sjekk ut karten nå. Ser du hva det er? Sånn! Det er vel like der vi fant ryggsekken av taugen da. Sant. Så dette går jo kjempegnalt. Jeg tenkte hun kunne vente fordi, hei, jeg er her. Ja. Og det hadde vært veldig gøy med henne. Hva med meg da, liksom? Fordi... Selv om kona mi ikke husker meg, og jeg ikke har noe annet, så er det vel andre ting å drive med? Nå går det feil vei, Stian. Kan du få det på en t-skjorte? Nei. Du får ikke det på en t-skjorte. Blir du sint på meg hvis jeg kjøper meg en t-skjorte og spesialtrekker det til meg selv? Hvis du får det av meg, vil du bruke den? Nei. Men bare hvorfor skulle jeg bruke en t-skjorte det står du går feil vei, Stian, på? Altså, det er sånn at jeg har hatt det på ryggen med en t-skjorte som da ser det som den er bakfram. Når den er riktig vei, da står det på ryggen feil vei, Stian. Det er veldig drit. Se der, nå er jeg på supply-droppen. Det skal ikke dit. Nei, det skal vi ikke, vet du. Vi skal bytte litt lenger østover. Vi er nesten ute nå. Jeg sikler. Fantastisk. Er det derfor du bruker flips? Er det den grusomme hemmeligheten? Nei. Det er ikke for å beskytte skjorta mot sikkel eller spytt når man snakker om det ivrig. Dette her er noe dere uten slips ikke forstår. Det må jeg si meg veldig, veldig enig i. Nå er vi på riktig sted. Vi skal jo nordover. Vi skal ikke dit nordover som nødt til å bak. Hvis vi snur deg mot venstre nå. Venstre der. Venstre der, eller? Også der, også opp til høyre. Opp her? Ja. Hva faen? Det er akkurat ut kvart i fett. Hva slags logikk er dette? I'm good with maps. Good with maps, bad with timing. Waga, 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 waga. Jeg vet ikke om jeg kan se det, men jeg trommer i lufta med fingrene mine. Det er med en finger og en... Nord, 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 busk, nord, stein, tre! Velkommen tilbake til nye episoder, Stian ser! Nord, vest! Nord, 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 nord! Ja, fuck det her! Øst er den veien, folkens! Her er det stup, vi kan hoppe ut når vi vil! Nå se på det her! Jeg har ikke bare lyst til å hogge ned hele driten. Bare hold dere unna meg! Gå vekk! I hate the bush! Jeg vil ikke være her mer! Sånn ja! Kom meg vekk herfra! Men nå kommer vi over til andre siden der vi aldri har vært før. Nå kommer vi oss til Tornfjellet Leile. Ja, det er så perfekt at ting skal bli enda mer ukjent. Men kanskje jeg slipper det. Ser du til. I'm not spoiling anything. Neida. Loading. Skal jeg gå enda mer? Ja. Kjeft. Og da kan jeg jo først begynne med... Hva i helvete er det her? Det er loen til arbeidsgiveren din. Den var stygg. Det er et tre. Det er et skjold med tre. Altså, det reflekterer perfekt. Reflekterer perfekt jobben du gjør. Men du, jeg må gjøre noe. Altså, må du. Ja, jeg må gjøre noe mens, så... Ja, men du, da... Da er det jo greit, da. Ellers da? Du orker ikke mer. Jeg skal sitte her og nappe løken død, du. Ja, men... Det var vel det, så... Altså, må man som valg kan tenke at man får gjerne litt løs mage av stress. Ja, man gjør det.
og du holder på å brenne i her, liksom, etter alt det her er jo veldig stresset ut på å være i. I have to go! Go where? Tror du meg? Han har dratt dit vi alle må føle siden. Alle må dit, men du. Vi har noe spesielle, vet du. Hello? I tårnet henne så, eller? Belila! Det var så spennende. Her er du ingen. Honey, I'm home. Hva mye mer ryddig her. Ja, å herregud, se sånn. Blå, små tøffler. De er adorables. Veldig adorables. Åh. Nei, hun er veldig ryddig av seg. Det var ikke jeg, vet du. Den her, vet du. Eller kanskje hun har vasket, så det bare er pent til brønnene. Det er... Det er sånn at vi bare... Men du, sorry deg, Leila, men... Det var rent og ryddig, og så kom du... Hva er dette? Det er vel rent bra, du vet ikke. Som jeg snakket med deg på. Hello, is anybody there? Hi. Yeah, it's me. You're not here. Hvor er du? No. Don't be mad. I am. I'll be out there another minute. Not another minute? Come on. Henry, how did you feel when you left Boulder to come out here? Like I couldn't get here fast enough. Exactly. That's how I felt for the past 24 hours. Well, I'm still mad. But you understand. Not really. It was just a few minutes. I'm sorry. It's all right. That's all right. Fuck you, good. Okay. There's a debrief in a situation like this. Lots of questions. Shit. So, taking stock, we found out an old lookout killed his only son and decided to become a lonely hermit. Yes. And we prevented one fire? Basically started another. Okay, so that's a wash. I'll have to figure out what I'm doing every summer from now on that isn't this. You're not coming back? No. And you'll have to... I don't know. Yeah, me neither. I don't know what's next. Tell you what, why don't you choose for me and I'll choose for you? All right, sure. Maybe... Maybe you could come back to Boulder with me and figure it out down there. Just a thought. You don't want me down there. Well, I just asked you. Look, I've got some things to do in Casper, and maybe I'll head south sometime after that. I could come by, sure. Okay. So, what about me? I think you should go to Julia, and then you can figure it out. Maybe put that typewriter to good use. Give me a sexy accent or something if you write about this. I, yeah. You gotta go see her. Blir det mye prating her? Would you? Det er sånn som skjer på slutten av det. Henry, I... Look, you came out to put your memories behind you, and they're still right there in front of you. You're right. Yeah. I mean... I think you're right. Good. When I get back, maybe I could, We shouldn't focus on this summer. Next year we'll roll around, and then the year after that, and then it's just a... I don't know. My Aunt Judy called it a pause in the hallway of time. Did your Aunt Judy smoke a lot of pot? Yeah? You should try to take it next year. Yeah, we'll see. There's the helicopter. They'll land back where you hiked up. Good luck, Henry. Bye, Delilah. I mean it. Good luck. Yeah. Okay, I'll open my Hank. Yeah, we
ikke så fryktelig lenge igjen før vi må bare hjelpe ikke etter. Men vi tar med oss et eple. Noe må vi jo få i oss. Vi har alltid tid til epler. Altså, epler nå. Men er det egentlig noe mer å se her da? Nei, egentlig ikke. Det er sånne ting skjer jo i lengden når man kjeder seg. Jeg skjønner jo det. Kryssor og... En bok med 50 Shades her borte. Illusion's Gambit. Det var ikke akkurat det det var, nei. Chronicles of Grindel. Ja, ja. Den plasserte seg veldig pent her også. Den gjorde det helt perfekt. Men så kjedelig at hun ikke ventet. Det synes jeg også. Men toffene er fortsatt... Det som venter nå er et helikopter. Spørsmålet er hvor lenge venter det. Ta med oss der også. Må ta litt kaffe til turen! Ja. Hva må vi gjøre? Terminalt. Men da er vi vel i mål snart, da. Det ser veldig sånn ut. Jeg fikk aldri sett til Leila. Det var litt skuffende. Ja, vi kan finne det. Det var perfekt, men... Så du det ikke? Jeg så det akkurat. Ja, der ja. Jo nærmere helikopter du kommer, jo mer støv får du i trynet, så det er sånn. Så meg, helikopter, termos, helikopter, det er... Jeg skjønner det skal være. Er du tørsten? Nei, nei, gå vekk! Nei, det er min kaffe! Det er min! Får du ikke den? Nei, nei, nei! Gi meg kaffen nå! Gi meg den fast! Nei! Kaffe er i livet! Du får ikke termosen! Du får ikke termosen! Jeg bygger det sånn selv! Vi har hatt en veldig emosjonell dag. Ok, la oss bare hive termosen. Nei! Nei, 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 nei! Jeg skal ikke se uten den. Jeg skal ha med termosen. Nei! Nei! Termosen min! Nei! Slutt meg opp igjen! Kaffe! Jeg må ha kaffe! Nei! Nei! For en tragisk slutt! Termosen! Ikke engang termosen fikk vi med oss! Ja, det er en ordentlig tragedie, altså! Går det bra med deg? Fikk du noen brandskader eller noe sånt? Det er sånn... Termosen! Termosen min, da! Det var så jævla lyst på kaffe! Nå har vi ikke tid til det, takk! Alt brant ned! Ja. Nå her kommer bildene fra filmen din. Så tøft da. Jaha. Det var mye kult her, vet du. Litt rødt. Men ja, vi sprang rundt mye og var veldig nervøs, vet du. Så oss veldig mye rundt i skyggen og mørk og sånne ting. Tror du at det noen gang... Ok, en av de 10-åringene. Jeg syntes de hørtes ut som Ashley Birch. Det var helt feil. Ja, du sa kanskje det. Chloe Price fra Life is Strange. Ah, Chloe. Dammit at det spillet ikke kommer ut i år, for da hadde det vært veldig gøy. Jeg bare syntes jeg hørte Ashley Birch når de var ute i vannet. Det stemmer jo ikke da. Hver gang jeg hører jenten naken bad, så tenker man jo så digg. Det er jo det som er... Altså, når jeg spilte, så ble det jenten meg. Det er jo litt ut av hva man har gjort av det. Jeg likte å spille jenten meg. Da er du! Du er en vakker mann. Ja. Fann som skjerm det der. Han minner meg litt om De Niro. Den førflekken på sin... Det er... Ja, vet du, han var jo i sin storhetstid på den 80-tallet, vet du. Så det er sikkert det var litt sånn, ja, han er jo en del. Ok, det var skummelt. Det er bildene som var på kamera fra før, ja. Det er jo Ned Goodwin. Han som fulgte etter meg så sånn ut, ja. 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 Brian. Og da har vi et bilde av Ned og Brian. Tatt av noen andre. Men det begynte. Noen som visste at de var der ute. Ja. Var det kanskje noe mer mellom Delilah og Ned enn det hun ble inntrykt av? Kanskje. Hvem vet? Ja.
Men jo, alle de gangene vi løp rundt i skogen og tittet mye rundt og sånn, ja, har du følelsen av at du noen gang var ikke alene? Ikke i begynnelsen. Men etter hvert? Det var jo da jeg så han først med den lommelykta. Ja. Da, og så driver jeg å bli trigget opp til å tro da også, av Delilah på radioen, og av deg! Ja, takk, takk. Så, men i starten så var det ganske greit, helt til vi kom til den delen hvor det begynte å bli torden der, og vi så han og... Alt er creepy. Ja. For det som er så fantastisk her, som jeg synes spillet gjør så ut som blir bra, at du er jo alltid alene. Mm-hmm. Det er jo ikke noe skummelt ute etter å ta deg mer enn det skummelt du gjør med deg selv. Ikke sant? Når du er der, det er jo fantastisk. Spillet setter opp, eller så går gjennom disse følelsene, så går du gjennom det. Ikke fordi spillet hopper opp og skremmer deg, men gjør én ting, og den vil du bli slått med. Mm. Og resten gjør du mot deg selv. Og så hørte du at det er noen bak deg, du er ikke alene. Delilah sier til deg at du blir så drita nervøs i spillet. Ja. Men etter å tenke at jeg var jo aldri i fare. Det var aldri noen fiendelig ting i spillet i det hele tatt. Nei, det er jo ikke noen... Det er jo ikke noen som skal ta deg, ikke ville dyr, ingenting. Det er ingenting i spillet som du går ikke an å dø i spillet. Nei. Det er ikke at det er ingen jumpscares. Heldigvis. Unntatt vinden. Ja, det var ikke noe kos. Det var ikke kos. Jeg synes det er fint, for jeg sa ganske tidlig at det kan jo hende det kommer en jumpscare. Og det gjorde du også, selv om det egentlig ikke gjør det. Men ja, jeg liker Firewatch. Ja, men dette med vinden der inne. Ja. Det var som om, det kom jo lys, vet du. Mm. Så jeg trodde at, åh nei, der kommer en mann, han har jo lommelykt. Ingenting der. Jeg skvatt fordi du skvatt, det var what the fuck. Ja, men det er jo utrolig festende historie. Du blir satt opp i den konspirasjonen og... Men jeg fikk aldri se dama jeg har sittet og snakket med i mange måneder. Nei. Som er den eneste jeg har hatt kontakt med. Nei. Og det var litt skuffende. Jeg skjønner det, men Delilah er hva du trenger at hun skal være. Ja. Det fjeset du føler passer best. Det blir jo sånn. Vakker kvinne i tidlig kvart i året. Du trenger ikke være vakker engang. Du kunne vært 150 kilo overvekt, eller alt du vet. Ja. Jeg tror du kunne være anpust nok til det. Men ja, det... Sånn er det. Bare. Da er vi er ferdige med Firewatch. Det er vi. Nå skal vi se hva vi spiller i morgen. Vi finner nok ut av noe. Vi finner nok ut av noe. Ja! Ja! Så mye Øskara signer ut. Ha det bra!